Motivene I maleriene mine hentet fra minner om steder eller situasjoner. Disse skaper rammen for komposisjonen I bildet. Arbeidsmetoden intuitiv og spontan, med fokus på tilstedeværelse og variasjon I strøkene. Det viktig at fargeflatene klinger godt sammen, og at sporene etter penselføringen får stå urørt. Jeg ønsker å skape en rytme og spenning som kan lede øyet rundt I maleriet, og sånn at man stadig kan oppdage nye detaljer der. Artwork is usually presented in the form of installation, painting, photograph, video, or combination of them. Through my work, I wish to explore the structure and the relationship of scenes. Conceptual art is one of the directions where thoughts take precedence of the work itself. The artist conveys their thoughts through unrestricted expressions. This is something I related in my work. In my paintings, I try to explore a condition which the surface of the canvas can accept the brush, a moment which the colors and the strokes can become one piece. Jeg har med 2 ulike prosjekter. Det ene prosjektet en serie malerier malt direkte på foto fra ulike interiørmagasiner. Motivene viser iscenesatte hjem som en slags ideal. Hjemmene blir tildekket av sort maling som skaper en type beskyttelse. Enkelte steder forsvinner deler av interiøret, og bildet blir delvis ugjenkjennelig. Spenningen ligger mellom det synlige og det som nesten viskes ut av strøkene. Jeg vil si at jeg samler på øyeblikk. Absence is present. Eller tilstanden av fravær til stede. I denne serien, fotografier, har jeg villet fange detaljene vi går glipp av rundt oss, og portrettert hvordan vi ser ut mens vi distrahert. Jeg tror at alt vi oppfatter eller legger merke til rundt oss farget av vår egen sinnstilstand, eller humøret vårt, hvordan vi har det. Jeg studerer mennesker og steder, ofte små detaljer av steder, en vegg eller et malplassert objekt. Og det jeg fanger med kamera har en tendens til å speile ensomhet, tomhet og litt røffe kanter. Jeg ønsker å fortelle bruddstykker av en historie, et øyeblikk, et frampeik, eller kanskje noe som vil bringe deg tilbake til egne minner, noe fra din egen historie. Og samlingen av fotografier vil forhåpentligvis trigge eller gi en gjenklang, forskjellig karakter hos de forskjellige betrakterne. I am interested in capturing chance and accidental shapes and forms. These can either occur naturally, such as shadows, or I can help by creating random splashes of colour. Once captured, I feel a need somewhere deep inside to control the seeming chaos of the marks made, most often with the addition of repetitive marks, lines, spots, etc. In 2020, I started to collect shadows found on my kitchen workbench. This has led to a large number of drawings, some quite abstract and others with more recognisable motifs. The addition of grid lines has created an interaction of the subconscious and conscious as I wrest control back from the crisscrossing lines. At about the same time, I chose the name Shadow Harvest for this series, and I think the colour palette for these 2 pieces may well have been chosen with the harvest time in mind.